Den nordiske vinteren tøff og uforutsigbar. Temperaturene og kjøreforholdene kan endre seg raskt fra sørpeforhold til is. Det nye Nokian Hakkapeliitta 8 SUV-dekket en pålitelig partner i den nordiske vinteren. Den kompromissløse produktutviklingen av de nye sporty Nokian Hakkapeliitta 8 SUV-dekkene har vært en prosess der all nytenkning og alle løsninger utformet slik at dekkene gir best mulig veigrep, stabilitet og holdbarhet. For eksempel gjør det unike Nokian Eco Stud 8-konseptet bremseforsterkere, avstivingszone, selvlåsende 3D-spor, Hakkapeliitta 8 SUV til en vinner under varierende vinterforhold. Hakkapeliitta 8 SUV har det beste veigrepet på vinterveier noensinne. Og aramidfibrene som brukes i produksjonen, og som også brukes av luftfartsindustrien, brukes for at dekkene skal være ekstremt holdbare, selv under spesielt krevende og overraskende kjøreforhold. Selskapet bak vinterdekket har over 80 års erfaring med utvikling av vinterdekk, noe som gjør den vinterlige kjøreopplevelsen sikrere, mer behagelig og mer miljøvennlig. Vår historikk og uavhengige sammenligningstester har vist tydelig at vi kan det å produsere verdens beste vinterdekk.